Livet er ikke som vi en gang kjente til det. Og det her er meg som prøver å være veldig dyp, fordi jeg har serien Studentlivet på YouTube. Og som dere sikkert har merket, så har jeg sluttet å lage studentlivet-videoer. Og det er ikke fordi jeg har sluttet å studere. Det er fordi studentlivet jeg hadde tenkt at det skulle være bacheloren min. Så jeg ønsker dere alle velkommen til masterlivet. Masterlivet. I'm living the master life. Jeg har da byttet studieby, byttet hybel, byttet venner, holdt jeg på å si. Jeg har fortsatt venner med de pergene, jeg har bare fått noen nye venner. Så ja, that's what's up. Det er mye å gjøre, men det er gøy. Ikke at det ikke var gøy i Bergen, men det var litt det! Og jo, jeg var jo leder av fagutvalget for GFU i Bergen i 2 år. Ja, er det fortsatt? Peace and love. Nå er jeg leder av Metos fagutvalg. Det er ikke et faktisk fagutvalg, det bare heter fagutvalg, men ja.